Først og fremst, velkommen som sponsor i Moss fotballklubb. Hva gjør at dere ønsker å være med i Moss fotballklubb? Vi har jo oppfattet at det skjer veldig mye positivitet rundt klubben i disse dager. Klare målsetninger, ikke minst at man også ser imot å bruke lokale spillere. Man ser at støtteapparatet er lokalt, ledelse er lokalt, og er også deltakere i klubben på andre måter. Så er vi jo selvsagt en stor aktør her i Moss i forhold til det med boligutvikling, og det er naturlig for oss å kunne bidra litt på andre fronter også. Så sånn sett i forhold til yngres avdeling og slike ting som vi er nå inne og støtter, så synes vi det er hyggelig å kunne være med. Vi vet at det legges ned utallige dugnadstimer, og da kunne få lov til å være med litt økonomisk bidrag til det som da skjer inn til yngre og eventuelt også seniornivå, så synes vi det er veldig, veldig hyggelig å kunne delta. Så har vi også lagt merke til at det er kommet med et program som heter MFK Care, og det er jo et program som jeg oppfatter skal synliggjøres mer i fremtiden, men det også ligger jo vårt hjerte litt nærme i forhold til det å være bidragsyter til nødvendigvis de som ikke har det så enkelt i vårt samfunn. Tusen hjertelig. Da tror jeg egentlig du har sagt alt som trenger å si. Tusen takk.